Hallo og velkommen til en ny stream. I dag skal jeg spille Fallout New Vegas. Og det er bare å be for meg, egentlig. Jeg har spilt Fallout 4 tidligere, og jeg har fått hørt at New Vegas er mye vanskeligere, og det er mer rollespill inni bildet. Så jeg er litt spent, men også jeg vet ikke, jeg gleder meg. Jeg liker egentlig litt sånn muligheten til å rollespill. Så den også. Jeg ser tacomannen er her. Sillebønn er her. Norwegian Fillboy, hallo. Ikke så mye lyd fra spillet ennå, så vanskelig å si. Men vi får se nå da. Så koselig ute der da. Veldig sånn trivelig og... Søte roboter og... Åh. Jeg tror ikke det her er et barnevennlig spill. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united, beneath the flag of the New California Republic, dedicated to old world values, democracy, and the rule of law. As the Republic grew, so did its news. Scouts spread east, seeking territory and wealth, with dry and merciless stacks of pocket deserts. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and the Great Wall of the Colorado River. The NCR mobilized its armies in the Pacific East, the occupied Hoover Dam. Lav lyd. Kan jeg pause? Jeg er litt redd for å skippe. Forklar oss, skal du høre. Og historien om de ulike funksjonene. Mr House styrer... Again, courier. Jeg skal levere en pakke. Åh. Det skulle være en enkel jobb, men det var ikke det. Oh no. Uh-oh. Please ikke drap meg. Courier? Oh yes. The End. Tror jeg er det korteste spillet jeg har vært borte. Snufs. Ja, ja, jeg likte det. Sorry at det var lav lyd. Skal prøve å få fiksa det. Å gud, kan jeg liksom... Ok, jeg kan pause. Whoa, easy there, easy. Oh. You've been out cold a couple of days now. Why don't you just relax a second? Get your bearings. Okay. With the damages. How about your name? Can you tell me your name? Courier. Jeg har ett navn jeg liker veldig godt da. Josephine eller Josefine? Josefine, det høres... Er ikke det den der kanin, tenkte jeg å si? En spille som var på sånn der sent 90-tallet, tidlig 2000-tallet. Men skal hun ha et etternavn? Har dere noen gode ideer? Jeg vil spille som dame. Jeg tror jeg tar Josefine. Det høres finere ut. Trenger dere enda mer lyd? Uansett hva du velger, så blir det et fine navn. Kvinnenavn, eller? Hvor langt kan jeg reise omskrivet? Ok, det er ikke så veldig langt. Skal vi bare si Josefine? Ja. Hun var litt sensitiv, det er musa. Wow. Ok. Ok. Oh. How'd I do? Ok, han var vakker. Herregud. Ja, jeg tror vi er like blek som jeg tenkte å si. Hva er det liksom med skjevepartiet her da? De ser litt sånn smågale ut. Alder. Ok, vi vil være ung, så vi lever lenge. Noe sånt der. Håret. Jeg føler vi må ha noen sånn skikkelig fancy hår. Oh wow. Pretty puff. Buzzcut. Ok, vi har flere å velge mellom. Gode noen. Ok, den er litt sånn fancy. Jeg ser for... Se for meg at Josefine liksom bryr seg litt om utseende og sånn der. Kan du snu deg rundt? Å, det kan du. Altså, den er jo litt fin da. Og da, vi går for den. Å, farge. Åh, vi kan velge... Ok, vi... Skal hun ha litt rødlig hår, kanskje? Jeg vet, dette er meget interessant for dere. På sånn, kanskje? Å, Og se på den shinen i håret hennes da. Very nice. Samme verden på en annen plass. Ja, jeg tror det er det her også. Ja. Se det du? Ok. Så jeg er for å snakke med han. Å, han kom først. Men det var for at jeg tullet rundt. Ok, jeg må kanskje høre etter. Takk. Å, wow. Ok. Styrke. Kan jeg gå ut og spille igjen? Nei, ikke spille, men liksom det her. Å ja, ok, jeg kan gjøre det på denne måten. Greit. Agility, luck. Så det her er vel egentlig... Det her er... Josephine... Jeg tror hun er ganske smart, kanskje ikke så sterk. Karisma? Karisma er totalt ubrukelig. Oh, oh my god. Hallo, Andilon. Velkommen skal du være. Så karisma er totalt ubrukelig. Det hørtes jo trist ut. Jeg tror det stod et stygt ord der, men det var fun. Greit. Har jeg noen plusspoeng nå? Ja, ok. Ok. Explosions, lockpicks, energy weapons, accuracy, compass range... endurance, unarmed, health, resistance, survival. Ok, så jeg tar litt mer endurance. Barter, speech, companion, nerve, faktisk. Du som er så glad i å sikt kan jo kanskje prøve det på en melee-karakter. Interessant. Jeg har egentlig ikke spilt noe særlig melee-karakterer. Creepy Undertaker. Åh, gud. Men kanskje jeg skal prøve å gå for det? For jeg liker egentlig å gå for liksom sneaky. Men intelligence... Jeg tror ikke det gjør. Jeg har ikke lest så langt ennå. Science, repair, medicine, skill points. Åh, det var et vanskelig valg. Sneak speed. Altså, da bør jeg jo egentlig gå for noe å sneak i, da. For å komme nært nok. Så hvis jeg går for litt mer agility, også strength, kanskje? Unarmed. Litt strengt hva det gikk ut på. Melee. Færre. Endurance. Det er jo unarmed da. Da kan jeg ikke bruke noe våpen. så bra, for du er jo så stille og kalkulert når du går til angrep. Styrke, endurance og luck. Ok. Husker jeg ikke hva jeg har puttet alle poengene mine i, egentlig. Agility. Da driter vi det. Luck, hva det vi skal gjøre. Critical hits, enemy mishaps. Lucky 7. 7 i strength, 5 i perception, 6 i endurance, 5 i karisma. Jeg kan jo kutte ned på karismaen da. Jeg kan det. Peavish librarian, det passer jo meg fint, men jeg kan ta 2 poeng bort ifra det. Ok, så jeg kan forandre her også, kan jeg ikke? Smart. Skal du også spille Fallout New Vegas, Andy? Sånn? Ja. Okay. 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 Jeg går rundt i bare skittent undertøy, mer eller mindre. I'm gonna say a word. I want you to say the first thing that comes to mind. Okay. Tenk katt. Burgerize. Dream, egentlig? Bandit. Crush? Stab. Jeg tror det blir stab. Light. Dark. Mother. Cookie jar. Okay. Now I got a few statements. I want you to tell me how much they sound like something you'd say. First one. Conflict just ain't in my nature. Var det om jeg ikke kunne si det, eller? Jeg følte ikke helt med på grunn av skjerten. Konflikt er ikke i min natur. Har jeg flere valgmuligheter her? Ja, det har jeg. Oho. Jeg tror jeg skulle si frem jeg var enig eller uenig. Konflikt er ikke i min natur. Jo da. I ain't given to relying on others for support. Ain't given. Okay, Altså, jeg liker jo kompiser, da. Jeg tror... Om jeg skjønte han rett, så skal jeg strongly disagree, men ja. Ja. Jeg vil si at Josephine er veldig rask. Head on. Ja. Almost done here. What do you say you have a look at this? Tell me what you see. A broken share, a chemical reaction, a shadow in a door frame, a oozing wound, an angry two-headed ant. Jeg ser ingenting av det der. En kjemisk reaksjon, kanskje? Okay. How about this one? I see a priceless work of art. A ship at sea. I'm too embarrassed to say what it looks like. Ser jo litt ut som... Altså, jeg så egentlig for meg noen sånne her... Sånne her bygg som liksom går mot hverandre, liksom. Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på rett ord. En sånn smal gate, liksom. Men ja. A light in the darkness. A bearded man. Jo, ja, litt. A mushroom cloud. A head on a pillow. Ah, yeah, a bearded man. Well, that's all she wrote. I don't have nothing to compare it to, so maybe you'd better just have a look at the results. See if it all seems right to you. Et smug. Ja, takk, Tedro. Du skjønner meg så godt. Barter, energy weapons, explosives, guns, lockpick, medicine, melee weapons, ja, repair, science, speech, survival, sneaken min er ikke noe god. Kan jeg liksom... Altså, jeg tror ikke R-resetter jeg alle, da. Ja, vi sier det her er bra. Altså, melee er best i alle fall. Ah. Ok. Oh my god. Choose up to 2 traits or none. Four eyes. Huh. But less critical hit damage. Hisler crippled. Wild Wasteland unleashes the most bizarre and silly elements of post-apocalyptic America, not for the faint of heart or the serious of temperament. Jeg er ikke nysgjerrig. Jeg tror jeg går for heavy-handed, og den bare for at jeg er nysgjerrig. Den er gøy, ok. Ok. Så du liksom, du skal ikke gi meg noen kleier eller noen ting, du liksom bare... Jeg har reddet deg noen gå og dø i ørken, liksom. Kan jeg lese de bøkene her? Ok, jeg skal kanskje ikke stjele fram. Ok, takk. Ok. They call it a Pip-Boy. I grew up in one of them vaults they made before the war. We all got one. Ain't much use to me now, but you might want such a thing after what you've been through. I know what it's like having something taken from you. And put this on too, so the locals don't pick on you for lacking modesty. It was my wife's. No. She was about your size, and she hardly wore it after we left the vault. Felt it was too brazen. You shouldn't have gone through my stuff. Hva gjør jeg nå? You should talk to Sunny Smiles before you leave town. She can help you learn to fend for yourself in the desert. She'll likely be at the saloon. I reckon some of the other folks at the saloon might be able to help you out too. And the metal fella Victor who pulled you out of your grave. Anyway, you ever get hurt out there, you come right back. I'll fix you up. But try not to get killed anymore. Oh, jeg kan ikke love noe. In new hardcore mode. Jeg vet ikke om jeg... No recommended. Jeg tror ikke jeg skal prøve på hardcore mode. Helt der nå. Ain't that a kick in the heads? Det er dyr bortpå der. Kanskje vi bare kler på oss? Åh, det er en robot. Interessant. Har den store horn? Åh, ok. Items, faktisk. Weapon skill... Okay. Men klær. Ok, jeg har den på meg. Greit. Woho! Se der! Så snacks jeg er da. Kan jeg se meg framfra, liksom? Nei. Det går bra. Ok, jeg har lyst til å lute alt. Oh my god! Åh, jeg kan ikke lute dem her. Det går bra. Jeg har ikke peiling hvor jeg skal gå hen, så... Derfor færre å snike. Kan jeg gå inn her? Det hakker en del. Oh my god. Oh shit! Ok. Sorry hvis det hakker ennå. Gud, hvor mye tåler dere egentlig? Ok, jeg tror jeg driver og slår en som er død. Og det er en igjen. Heldigvis så setter de seg fast i ting. Oh my god. Take all. Ah. Du har en kniv, bruk den, vær så snill. Tull. Tull. Vel, jeg var ikke helt forberedt på en kamp, så det er liksom... Jeg kunne jo liksom tatt frem Pip-Boy igjen, men kanskje, men... Wow. Kompass i venstre hjørne. Åh, ok, den viser meg faktisk nå. Jeg prøvde å se på den i snart, men jeg så ikke noe. Ok, hakker det ennå for dere? Select the correct password. Okay. Ok, så det her er samme som i Fallout 4 egentlig. Feeling 3 av 7. Ok, så det er ikke leading, eller leaving. then passion er det ikke. Den er det ikke. Sending. Nei. Cutting kan jeg faktisk ha. Oho! Please wait! Ser bra ut hos meg. Ok. Disengage lock. Unlocking. Skal bare vente. Hvordan kommer vi ut av den her? Esk? Nei, det var den. Det er en safe utenfor. Ja, men hvordan kommer vi ut herifra? Power-knapp. Ah! Jeg tenkte den bare var til pynte. Og den var tom. Toolbox. Take all. Fant et blad. Ødelagt bok. Skap. Ok. Den safe utenfor, ja, ok. Door to Good Springs. Jeg må jo liksom utforske alt her da. Oh. Cherrybomb, vet du. Kult. Den er tom. Den er tom. Det var den safe. Vodka, oh. Vi tar alt vi. Det er jo det man skal i sånne her type spill. Box of the turn. Altså, vi tar alt, så kan vi selge det. Bobby pins, kjekt å ha. Kan jeg ta den? Nei. Sånn, oi! Pass dere for meg, jeg har en skalpell. Oh! Ok, nå er det litt mer triveligere her. Ok, venn eller fi? Hei? Nå min. Ja, du var veldig søt. Ja. Jeg liker at de liksom har tatt vare på en postboks, liksom. Hva de skal med det? Det er ingen som har hørt om å rydde opp, liksom. Mye legg utendørs. Ja, jeg ser det. Trash er sinnssykt mye mindre verd i dette spillet enn i Fallout 4. Kan jeg sette ned noe grafikk eller noe sånt? Light fade. Jeg vet ikke helt, liksom, men så prøv å gjøre sånn da. Nå må jeg liksom bare vente. Ble det likere, eller skal ikke være det som er problemet? Vel, hva er problemet da? Det står take, det står ikke stil. Spillet er fra 2010 og kan spilles på en potet. Ok. Kan det være stri med innstillingene mine da? Oi, det var en ødelagt bok. Paperweight. Ok, så jeg trenger ikke så mye stuff, kanskje. Fission battery. Tingen er at jeg vet ikke helt hva som er liksom scrap og hva som er kjekt å ha. Hvem er det egentlig som bor her? Jeg vet ikke. Jeg kan ta med en kaffekopp da. Hvem vet. Men det har ikke kun når det er ute, så det er rart hvis det er streamen. Ja, det er liksom det jeg går og tenker. Så jeg vil jo kanskje tro at det er de... Å, der er det en person. Oh my god. Hello. Howdy. That Doc Mitchell sure knows his stuff, doesn't he? Ja. Han gjør det. Du var ikke så veldig interessant. Interessant, faktisk. Men er det noen som har noen ideer til hvordan man kan fikse hakkingen når jeg er ute? Ok, så her er det tydelig at det er noen som ikke vil at jeg skal ta saker deres. Oh. Hallo? Ok, det var ingen her. Det hakker ikke i selve spillet. Så det jeg synes var litt rart igjen da. Jeg er blind. Åja, ok. Never mind. Det er bare på streamen. Ok, den saver faktisk. Bamse. BB-gun. Det høres ikke så veldig bra ut. Men... Jeg tror kanskje feil. Hva er det der? De er tom, da orker jeg ikke. Hammer? Kan jeg bruke det som våpen? Nei. Det var jo trist. Åh, mat. Ja, takk. Ok. Får vi se da. Nå bare går jeg rundt som en tulling. Jeg tror det er bedre enn det var. Ja. Mye bedre. Trenger det å forbedres mer, eller? Nei, det går i alle fall inn. Mer smooth nå. Hallo! Ok. Til prim. Ja, lær meg å overleve. Sounds like you need all the help you can get after what they done to you. Meet me outside, behind the saloon. Ok. No. hund. Å, det sitter en fyr der. Kan jeg snakke med han? Hei? Ok. Siste som forsvant var hodet hennes. Ok, hunden var søt. Kan jeg få min egen hund? Kan jeg stjele din hund? Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try to hit a couple of them. Åja, der ja. Jeg tror du mente her gjør jeg. Kunne jeg bruke liksom... Eller skulle jeg ta det våpenet? Åja da. Goodbye. Ok. Jeg er flink å sikte, lover. Ja, hun ser alt for søt ut. Kan jeg gå nærmere? Kan jeg liksom stå her og bare... Ok, greit. Ja, ok, greit. Takk. Takk for tipset. Etter at jeg har dummet meg ut. Woohoo! But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla bottles. Fail weapon. I gotta go chase geckos away from our water supply anyway. Darn critters are attracted to it. Why don't you come along? Okay. Follow me. It's just down to the southeast a short ways. Fail weapon. Og der! Den så jeg ikke i stedet. Jeg er klar. Og en søt saloon da. Vi endret litt innstillinger på grafikk og sånn her, men siden jeg hadde noen mods, så kunne jeg ikke gjøre det i selve spillet. Noe jeg ikke tenkte på, fordi at jeg er blond som faen. Men det er noe så. Ok. Er de langt unna der skapningene? Ok, jeg har hørt en lyd. Geckos. Seems like Doc Mitchell treats more gecko bites than anything else. Let's see if we can get a little closer. If we move quietly, we can get the jump on them. More likely to hit something vital that way. Okay. Skal jeg stjele fra henne? Okay, you're on. Go give him hell. Skal jeg gå først? Vi er for VATS. Kan jeg bruke VATS med melding? Bøtte. Det er vekk. Mat. Fikk egg. Ok, Sunny Smiles. Var du imponert? See? You're getting the hang of it. There's two more wells that still need clearing. If you want, you can come along. It'd be worth a few caps to me. Får penger til det da? Greit. It shouldn't take more than a couple minutes, especially with two of us. Come with me. Men jeg er nesten tom for liv. Hvis jeg ser der det står håpe. Her. Nei, ok, jeg ser. Det går bra. Gekko-morderen Hilde. Åh. Åh! Åh, doggy! Ok, er det flere her? Nei, tror ikke det. Jesse? Har du forlatt meg? Talk to Sunny, ok. Ja, der. Ok, du bare stakk ifra meg, ja. Greit. Jeg må si da, Gekkoen var faktisk fryktelig søt. Oh no! Den døde personen der. Thank you. Vent. DPS. Åja, det bytte, ja. Ok, så damage er 7. DPS er 17. Damage 7. DPS er 12. Ja, vi prøver den lel. Bare for at... Oi, nødt. Jeg føler meg vakker. Hei. Ah, hell's bells. There's not a day passes by I don't tell people not to come here by themselves. Some people, your word just isn't good enough for them. Then this happens. Well, it's a part of life out here. Best to accept it. But you did what you promised. Staying out here with me. Here's my end of the deal. One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land and making useful things for yourself. Interested? Sure. All right then. We'll need a couple ingredients to get started. Gonna want some xanderroot and a brock flower. Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the graveyard, and I seem to remember there being xanderroot over by the schoolhouse. Bring those on back to me, and we'll get cooking. Okay. Takk. Jeg har lyst til å prøve kliveren min på denne busken her. Ja. Ok. World map. Se her, ja. Local map. Ah, faktisk. Greit. The more you know. Så jeg trenger å gå nord og nordvest. Greit. Jeg prøver å finne ut om jeg kan springe på noe vis. Jeg prøvde å gå inn i VATS. Siden det tipset er der. Men. Det går bra. Vi får prøve å gjøre det neste gang. Det er bra vi har kart i sånne her spill, for jeg har sikkert rota meg bort. Det er noe røtter. Hello? Okay. Okay. Woohoo! Jeg drepte en stakkars coyote. Nå. Føler meg slem. Men. Ok, det er en fiende til her. Det er enda en coyote. Oh no, det er to av dem. Jeg trodde i alle fall det var to. Det er noen her oppe også. Det er en skorpion! Oh no! Åh, jeg kom veldig nært. Bark skorpion. Når jeg spilte Fallout 4, så tror jeg... Åh gud, det er mange fiendelige skapninger her. Tror... Å nei. Det er flygende bugs. Jeg tror jeg bruker VATS'en der en eller to ganger i Fallout 4. Ok, jeg hater flygende ting. Å gud, det er mange av dem. Ok, det går bra. Oi, ok. Jeg er flink, jeg dreper flugger. Jeg er akkurat som kattene mine. Thank you. Det var noen planter her oppe, var det ikke jeg? Jeg kan åpne opp grava. Slukk tørsten. Takk, Tedro. Skal jeg åpne opp grava? Ripshake. Kan jeg gjøre det liksom alle plasser? Ok. Men vi leter etter noen planter her da. Jeg tror det var den hun ville ha, hun damen. Noen som har vært her og drukket. Skal vi prøve å åpne opp en grav og se hva som skjer? En snow globe. Ok, den var søt. Men den kan få stå. Whirl. You need a shower. Ah, ja, greit. Bare var sånn. Ok. Andre var at med skolebygget, var det ikke det? Er det liksom det her, kanskje? Eller? Oh, workbench. Ok, jeg følger bare pilene. Ja, det brune bygget. Det ser mer ut som en skole, gjør det ikke det? Var det ikke der det var? Det var det første bygget jeg får inn i. Så noe rødt. Åh. Det er to røde ting. Oh no. 5. Sorry. Jøkk. Hallo, Chris. Velkommen skal du være. Synes meldet passer ganske bra, for det er bare lat som at du er i Skyrim. Oh, yes. Oh. Det her er som er blind. Ok. Du sønner at det er campfire. Ok. Hei. Howdy, partner. Might I say you're looking fit as a fiddle? Takk. Thanks for digging me out of the grave. Don't mention it. I'm always ready to lend a helping hand to a stranger in need. Kjente du det, folkene? Can't say that I'm familiar with the rascals. Some of the fine folks in town not be able to help you out with that. Okay. Couldn't find me. I was out for a stroll that night when I heard the commotion up the old bone orchard. Saw what looked like a bunch of bad eggs, so I laid low. Once they'd run off, I dug you up to see if you were still kicking. Turns out you were. So I hauled you off to the dock right quick. Huh. Hvordan havna du I Good Springs? I moseyed into town, 10, 15 years ago. Before that, I can't quite seem to recall. Odd. Anyway, okay. It's a right peaceful town, and I reckon it's as fine a place to settle as any. Jeg har ikke sett en robot som deg før. I'm a Securatron. Robco Security Model 2060B. If you ever see any of my brothers, tell them Victor says howdy. Ok. Ha det bra. Happy trails! Happy trails. Ok, så var det Finn og Sunny da. Her eller der? Ok, hun der oppe. Klarer vi å hoppe opp hit? Oh my god. Det akkurat som Skyrim. Veldig, veldig fint. Se her, ja. Hallo? Å ja, ok. Jeg trodde hun manglet hår. Let me see what you got. Yeah, these will do just fine. Just fine. All right now. We're going to be making something folks on the trail call healing powder. Oh, don't nice. Go over to that campfire now. Give it a try. Healing powder. How many? Ein. Okay. Hey, that's not bad, see? All it takes to make a recipe is the right ingredients and the right know-how. Sometimes it might be a campfire you need. Might need to do some work on your guns and ammo, maybe. Important thing to get is it's all the same idea. You just need to find the right place to set up shop. Workbench or reloading bench, whatever. Okay. Well, I hope that's enough to get you started. I'm heading back now. Hope I didn't miss anything good on the jukebox. Cheyenne would never forgive me. Hey, do me a favor. Trudy, she's the bartender up at the Prospector. Kind of the town mom. She likes to meet newcomers. She'd be cross with me if I didn't ask you to poke your head in and say hi. Okay. Jeg er nysgjerrig. Hva er her borte? Ingenting? Nope. Det er noe rødt borti der. Skal vi se hva det er. Skal vi save først? Det er sikkert en hurtig knapp for å save. Hyggelige roboter i spillet. Sjekka seg begge to. Nice. Sorry. Young gecko! No! Det var bare en babby. Jeg tenkte å si at den så litt liten ut. Ok, her er noe spennende borte. Couples death car? Wow. Ok. Vel, vi skal opp hit, så... Oh, hey! Damn, running low on smokes again. Synd for deg. I guess... Kan man springe? Left shift. Det her er left shift. Det går enda saktere. Så det er litt rart. Men. Hello? Ok, jeg prøvde å se hva som var hva, men... jeg klarte ikke det. Skal vi ta på oss hatten? Jeg vet ikke om det var den hatten jeg tenkte på, men... jeg trodde det var en annen hatt. Greit. Vi må finne henne da, men... kanskje hun er... viktig, hvem vet. Skal vi ta fra den? Can't check it. Bare å en general store. Du kan prøve å selge alt crapet mitt der. Nydelig. Oh yes. Easy Pete! Howdy. What can Easy Pete do for you? Hvorfor kaller de det for Easy Pete? Was a prospector until I decided to settle here to get away from the NCR. Now we'll just take it easy and help out with the Brahmin and Bighorners. Aha. Vet du noe om personene som angrep meg? As much as I know. Other folks in town might know more. Word of advice though, if you ever catch up with him, watch out. The man's got cold eyes like a snake. Can't be trusted, I'd say. Well, no. Come and Joe Cobb. Grav du etter gull og sølv? Nah. Means I poked through old buildings looking for working tech and such. Some folks just call it salvaging, but never like the term. The way I see it, salvage means it's broken, near worthless. Me, I look for the good stuff. Guns, chems, spare parts. Good money in it. Aha. Easy Pete, jeg kaller navnet mitt på Tinder. Ja. Hva er det med NCR? Don't get me wrong. NCR. It's just that they make you part of them whether you like it or not. Towns like Good Springs and Prim don't stay independent for long. Not if you've got something the NCR wants. Still, the NCR keeps the Legion away. Mhm. Fant du noe bra? Nope. Had a pretty good claim once, way out east by the river. But got run off by raiders. Eventually got too old to keep going out. Aww. Snakk om Legion. They're slavers, led by a guy named Caesar, or Caesar. Not sure how you're supposed to say it. A couple of years ago, they tried to take over Hoover Dam, but the NCR beat them back. The NCR didn't or couldn't finish the job, though. Ah. Legion's got its strength back and is getting ready for another round at the dam. My money's still on the NCR winning, but you never know. We've been hearing stories about legionaries on the Nevada side of the river, so keep a gun handy. You don't want to get caught by them. Hvorfor er Hoover Dam så viktig? The dam powers a lot of New Vegas. Then there's all that clean water lying in Lake Mead, too. Anybody who owns the dam owns the territory. Ah, skjønner. Kan dere bruke bighorns for? Meat and hide, mostly. Can't put it back on them. You just lay down until you take it off. You can find a bunch of wild ones high up in the hills, but gotta be careful around them. They can put up a decent fight if cornered. Okay. Joe Cobb. Bad trouble. That's helpful. Welcome. I took on the sarcasm. The machine, harmless, no matter what Trudy says. She thinks it's hiding something, but I think it's just a broken down relic with no place to be. Okay. All bra. Keep your gun handy if you go poking around some of the abandoned places around here, like the schoolhouse. Critters move in there sometimes. Vi har upplevt det. You don't hand Ringo over soon. I'm going to get my friends and we're burning this town to the ground. Got it. Hej. Kan du som Ringo? He's some traitor who decided he'd rather shoot than pay the toll for being in our territory. He's hiding somewhere in town. Would serve these idiots right if me and my guys shot the place up after we got payback with Ringo. Ok. Jeg har ikke lyst til at han skal... Hva skjer resten av... NCR and Legion are still fighting over Hoover Dam for some reason. Yeah. Är det här området dött territorium? It is now. Me and the rest of the guys busted out of the NCR prison east of here and took over. Now we're calling the shots. Okay. Varför var du i fängelse? Damn business. You ought to know better than to ask a man that kind of question. Jag vet inte bättre. Tror dere det blir å gå? Har det bra nok speech? Tror ikke det. Vi prøver. Ja, ok, greit. Jeg har ikke lyst til at du skal ta over her. Vet du ingenting? Nei, good boy. Yeah. Hello. Well, you've been causing quite a stir. Glad I finally got to meet you. Welcome to the Prospector Saloon. Takk. Hørte dere krangla? About a week ago, this traitor Ringo comes into town. Survivor of an attack, he says. Bad men after him. Needs a place to hide. We figured he was just in shock, so we gave him a place to lie low. We didn't actually expect anyone to come after him. Could I not know that? He's holed up at the abandoned gas station up the hill. Okay. Hva skal du gjøre? Some of the others, like Sunny, will probably stand up for Ringo if he asks for help, which he hasn't. Personally, I hope he sneaks out of town one night and takes the powder gangers with him. Powder gangers? Chain gangs, really. The NCR brought them in from California to work on the rail lines. Problem is, it turns out that giving convicts a bunch of dynamite and blasting powder isn't the best idea. It was a big escape not too long ago. Some of them stuck together so they could make trouble. That's what we're dealing with now. Hvorfor ikke bare drepe han? You murder him? That's not our way, even if Cobb is scum. He can bluster and threaten all he wants. Never mind, I want to talk about something else. All right. Hva skjer hvis jeg hjelper Ringo? If you were able to get Ringo out of this mess, you'd have a decent reputation around Good Springs. I'd even set you up with a discount. Oh, nice. Helping Ringo would also make the powder gangers mad, and they've got a lot of friends out there. Yeah, vet du hvem de er? Other than they're a bunch of freeloaders who expected a few rounds on the house. I was able to get them to pay up, though. Of course, one of the Great Khans did knock my radio to the floor by accident, and it hasn't been working since. Great Khans. I don't care about your radio. They were having some kind of argument about it, but the guy in the checkered coat kept shushing them. Sounded like they came in from the north through Quarry Junction. If that's the case, I can't say I blame them for not wanting to go back. Go for that. That whole area is overrun with the kind of critters that just get mad if you shoot them. Merchants avoid that whole stretch of I-15 like it's radioactive, which it could be for all I know. So could you find them? I didn't hear exactly, but the leader was talking about the strip. Fellow wants to get there and avoid the 15, he'd have to go east. Take Highway 93 up. Tror dere jeg kan fikse radioen hennes? Sure, the outside looks okay, but I think something broke on the inside. There'd be caps in it for you. I do like to hear what's going on in the world. And that Mr. New Vegas seems like such a gentleman. Skal vi spørre om roboten? I know that thing as much as anyone else around here. It mostly keeps to itself, which is just fine by me. Du liker den ikke? It acts friendly enough, but I don't trust that whole cheerful cowboy act. I find it all very creepy. Skjønner. Kan gjøre. Other than rolling around once in a while, it doesn't do anything useful as far as I can tell. I don't know why it's interested in you, but I'd be careful. It's never helped anyone before. Ha! Hvor lenge har han vært her? It was here when I took over the saloon 7 years ago. Some people have said its owner lived here, but no one knows who it was. Okay. Fine by me. Goodbye. Be careful out there. Level 2! 13 skill points. Se här, ja. Så melder et par. Medisin kan det være greit. Jeg kommer sikkert til å skade meg en del. Science. Mat og drikke. Noen på den. Jeg synes ikke det har vært gøy og massakrert hele byen her. Vet ikke. Repair. Sånn. One perk. Black Widow. Intense training. With each rank in the Swift Learner perk, you gain an additional 10% to total experience points. Like litt Black Widow da. Why not? Hvor rad er det her? Ja. 20 er på repair. Greit. Vi kan fikse det senere da. Når vi har nok repair. Her er en jukebox. Jeg kan ikke bestemme sang. Noe så trist. Ok. Jeg prøver å... Det er det tørre. Gud! Det kom plutselig et hodet inn. Slepp løs den mørke siden av Hildur. Nei. Hun her er en skikkelig dame. Skal vi se da. Quests. Ja. They went that way. Greit. Vi har en av den equipa. Jeg synes det er rart at løpeknapp... Kanskje det er fordi at jeg har vært borti kapslokk? Nei. Jeg vet ikke helt. Han er ikke lenger unna han her, nei. Hallo! Hallo, kompis! That's close enough. Ja, vi er ganske nært da. Jeg er ikke en enemy. Vet du at en mann som heter Joe Cobb som ser etter deg? He doesn't look very tough though. I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him. And he's right. I'll have a much bigger problem once his friends show up. There's no way I could handle all of them in a gunfight. Skjønner. Hvorfor er de ute etter deg? Caravan was on the return trip from California and heading back to the company branch in New Vegas when we got jumped. Not even a drop your weapons and hands up before the bullets started flying. We put up a good fight, but there was too many of them. Okay. I took a few of the bandits down before I ran, so I figure their friends are out for revenge. Uh-huh. Gördün? Oh, sorry. I thought everybody knew already. I'm a trader with the Crimson Caravan Company. I'm staying in town for a bit. I see. Did you want something else? Cause could you add? I'm gonna lay low for as long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own. Kanske jag kan hjälpa dig. Mot pengar selvfølgelig. But you get me out of this and I'll make sure the Crimson Caravan pays you back. You've got my word. Okay. We just end up sharing the same grave if it's just the two of us. Now, if some of the other people in town were also on board. Yeah, we can prova. Start with Sunny Smiles. She's been friendlier than most around here. Okay. So what's going on? Did Sunny agree to help us? It's not come out, I know. Well, I don't want to make a move until she's with us. Okay. Prøve å rebind. Jeg kan prøve det. Prøve det bare på samme knappene. Nei. Nå går det bedre, gjør det ikke? Jeg tror det kanskje var capslocken som gjorde det. Men... Når jeg har på capslock, så tror jeg... Jeg springer hele tiden. For jeg blir saktere når jeg skrur på capslocken. Ja, ok, greit. Da gjør vi det på denne måten da. Hun er vel kanskje der inne. Åh. La oss ikke gå inn den veien. Hallo! Hi there. Sticking around Good Springs for a while longer? Yep. Hopp. Say no more. I'm in. We might die horribly. That's inspiring. You may want to keep your optimism to yourself if you try to recruit anyone else. Joe Cobb talks about leaving us alone if we hand over Ringo, but I know his type. He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with. A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well. I know Easy Pete's got a stock of dynamite somewhere, and Chet just got a shipment of leather armor we could borrow. Talk to them as well. Okay. There's a good chance we'll all end up with extra holes in us. So if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great. Yeah. A silver tongue would help. Convincing Trudy that we had a good plan to win the fight would also help. Okay. I'll be waiting. Okay, Trudy. Vakre dame, hvor er du? Hun var ikke på do. Hun var ikke her. Må jeg vente til det blir dag, kanskje? Hei. Ok, jeg skal ikke stjele. Hva mer kunne jeg gjøre? En liste helt på Trudy. Easy Pete. Doc. Hvor var det Doc bud han? Han var oppi der, var det ikke da? Tror det. Hvorfor feilet jeg en quest? For at jeg ikke hadde lyst til å sprenge byen? Dette går ikke bra, vet du. Jeg gleder meg. Jeg skal hente popcorn. Åh, wow. Capslock er autoren, men ikke samme som... Jeg er ikke løpeknapp. Hvorfor sto det det i kontrolllista da? Hallo, Doc! Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. What can I do for you? I'm hurt. I need help. Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Oh, yes. I'm not much good in a fight with my bum leg. And my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare. Tusen takk. Vet du noe om han som skal hjelpe meg? Ja. Ok, jeg tror jeg spurte han om det her i sted. Goodbye. Takk, takk. Mwah! Jeg tror det var her jeg kommer fra. Ok, jo. Tror dere butikken er åpen da? Det er masse støff du kan stjele hos Mitchell. Men det er jo slemt. Hei, kan jeg snakke med deg? Blir du sur, Chet? You must be the one Doc Mitchell was patching up. I heard it. I didn't think you'd be walking out of that office. I've got plenty of supplies for sale. Even got some weapon mods and special ammo. Well worth the caps if you ask me. If you're hurting for caps, I've also got boxes of surplus ammo in the miscellaneous section. They're not great, but you get what you pay for. Now just hold on. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1,000 cap investment you're talking about. Ok, kan prøve. Wow. Vet du? Wow. But we don't go looking for trouble. Take it easy now. Jeg likte ikke Chet. Skal vi vente han søv igjen, og så stjære ting ifra han? Nei, kanskje ikke. Stjære eller ta? Bare se her. Ignorer meg. Åh! Det var ikke stjeling. Det var ikke noe for meg der. Ikke der heller egentlig. Medical brace. Pre-war book. Kamera. Footlocker. Trenger vi ammo? Nei. Ok, det var kjempemasse vi kunne ta her, jo. Cram. Ikke noe etelig. Han var ikke på do. Du hadde et svært hus, mister. Å, jeg tror det var mat, men det var noe sånn her cleaning-opplegg. Packets of cigarettes. Jeg tror ikke vi trenger sigaretter, da. Ok. Jeg hadde en ganske fin, trivelig plass. Shit, det er litt shit. Hvis du heller inn skiftknatten, ser du på lykta. Left shift. Ingenting skjer. Vent, er hun damen en annen plass? Hvorfor så jeg ikke på local map da? Hei. Nei, det er han den peker på, selvfølgelig. Never mind me. Går ikke inn til han igjen. Er hun voksne? Howdy til deg også. Frøken dame. Når dukker hun opp, liksom? Åh, den ble ikke knust. Noe så trist. Kan vi? Nei. Kan vi ri på han? Og den er ung. Den er ikke voksen engang. Hei? Han så litt forbannet ut. Greit. Nå tar jeg egentlig bare å tulle rundt her. Hei, chat. Jeg kommer for å mase på deg igjen. You looking to buy some supply? This again? Like I said, I'm against taking on the powder gangers. My supplies aren't cheap, you know. Aww. Look. Okay, greit. Vet du noe om det? The leader was a New Vegas type. Typical city boy. He had a bunch of Great Khans with him, probably hired guns. The Great Khans normally stay in their own territory way up northwest, on account of them being enemies with the NCR. Okay. Kan du fortelle noe mer om dem? They're tough sons of bitches. Mean, but not crazy. They'll leave you alone unless you got something they want. The Great Khans deal in illegal chems. There's a good chance that most chems you come across were made by Great Khans. Interessant. Twice. Both times I drank a lot of liquor and lost most of my caps at the card table. In that order, now that I think about it. If you ever get to New Vegas, be sure to visit Gamora. It's the best casino in the city. You won't regret it. Word of advice, behave. Between the NCR military police and Mr. House's robots, you don't want to be causing trouble on the strip. Ok. Skal vi se hva han har til salg da? Ok, så det her er hans greier. Ok. Våpen. Spodda! Throwing hatchet. Kult. Det er jo litt som ei øks, da. Tire iron. Den er 11 og 7. Den er 11 og 19. Jeg vil ha den. Ant mitt. Mais. Pork and beans. Salesman Weekly. Og jeg har barter plus. Ok, men vi har sikkert fullt av skit vi kan selge her. Kan man gjenbruke tomme flasker? Jeg vet ikke. Skal jeg selge dem? Hammeren. Totalt poengløst. Bil vil jeg ha. Paint gun. Sånn. Mr House? I'm afraid I don't know much myself. Mr House has got his own casino, Lucky 38, but nobody goes in or out except his robots. The other casinos follow Mr House's rules, so I guess that makes him the leader of New Vegas. As far as I know, nobody's ever laid eyes on the guy. I think that robot who pulled you out of the dirt belongs to Mr. House. Mr. House is looking after you. It's got to be a good thing, right? Er du sikker på det? Take it easy now. Ok. Han er litt vanskelig, men han er ikke en douchebag i det minste, da. Vi kan sikkert omvende han etter hvert. Så var det hun... Betty, eller hva hun heter? Kan vi liksom vente? Den er 3 AM. Ja, noe sånn. Der er det nå en person i alle fall. Trudy var det hun heter, ikke Betty. Joe Cobb's gang. It's a big risk. But I suppose you have to do what you think is right. Bullets, explosions, lots of fun. I was planning on sitting this one out, but for some reason, I can't help but like you. I'm with you. Aww. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped. The general store probably has what we need in stock. Men hvordan skal vi overtale han fucking shit, da? Men vi må finne Pete. Hvor var det vi møtte på Pete hen? Jeg husker ikke, var det her liksom, eller var det en annen plass? Jo, han sto her sånn, siste sånn. Dad! Pete! Hey! Howdy. Howdy. Too dangerous. Gonna kill all yourselves if I let you touch it. Better to leave it buried. Safer that way. Men Pete... Ok, her kommer sikkert litt til å gå. Too dangerous, sorry. Blow yourself up. Blow your neighbor up. Blow the whole town up. Ok, Pete. Yep. Yep. Så skal vi bare fære til han... For vi har gjort en del... Jo da, vi prøver. Skal vi save først? Jeg er litt bekymret. Vent, jeg må også equippe... Våpnet mitt. Wee! Åh, nice. Hei, kompis! Du har ikke noe yeast? Doctor's bag? Hei? Det her gir meg flashback til... Åh, hva denne filmen heter da? Et eller annet witch. Det står helt stilt for meg. Blair Witch Project, selvfølgelig. Mel. Sikkert... etelig nå. So what's going on? Did Sunny agree to help us? Yep. Well, I guess that means we're ready to go. Unless you think there's something else you can do. Nope. Let's do this. All right, I'm ready. I hope. Time to look alive. The powder gangers are here to play. Come on, Adam. At least 6. They look pretty mean. If that. I'll be set up near the store. Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far. Okay. Red. Hvis hun dør, så blir jeg trist. Altså... Ok. La meg springe som en fuckings tulling. Åh, Gud. Uh-oh. Jeg elsker den lyden, herregud. Ok, reputation. Ok. Åja, powder gangers liker meg ikke. Å nei. Good Springs liker meg da. Det var Ringo! Ringo, sorry! Sorry. Fucking hell. Jeg var helt sikker på at det var en bad guy. Ok. Ingen så det. Jeg lover. Det går bra. Sorry, Ringo. Det blikket når du knuste skallen på fyren. Oh, yes. Ok. Gud, hvor dere er hen da? Der. Ok, jeg ser ingenting. Morder, ja. Det var rette ræva som feis. Er det der? Det er en kompis. La meg ikke drepe han. Ok, jeg tror han død. Japp. Yay! Åh, han har dynamitt. Ok, hei! Here, these are technically Crimson Caravan funds, but I know they'll understand once I explain things. Tusen takk. I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days. If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp. Will do. Kanskje du gir meg mer penger? Woho! Krigen er over og vunnet, slår den første karen hun ser etter alle døde. Jeg skjønte ikke at alle var døde, ok. Jeg er ikke så smart bestandig. 13, 23. Så den er bedre. Ok. Cleaver har jeg. Sigaretter. Yeah. Det var han som mistet skallen. Baseballcap? Ah, hvorfor ikke? Jøkk. Åh, se her. Jeg tror det var her. Det ligger et øye her. Oh my god. Har vi sjekket han? Ok. Han tror vi sjekket. Åh, han sjekket vi. Var det flere? Nei. Så vi klarte oss uten dynamitten den. Mhm. Goodbye. Ja, takk. I know. Vi har nå en baseball bat. Slankar. Sånn. Nå er jeg litt usikker hva vi skal gjøre egentlig. Det er jo en deathaway da. Ok, vi skal ikke stjerne. Vi skal fære den her veien. Er det noe mer jeg skal gjøre her først? Skal jeg snakke med hun som jeg kaller for Betty? Trudy! Ringo er her. Han har vi allerede snakket med. Trudy. I'm glad that business is over. I like it when Good Springs is nice and quiet. Det positive er at han ikke vil få hodepine noe mer. Oh yes. Selg støff. Det kan jo være greit. Noe så snacksy. Eller har jo en hel haug våpen jeg ikke bruker. Flyveren trenger jeg ikke lenger, reiser ikke lenger. Men i det her spillet så er det vel sånn at ting blir ødelagt etter hvert. Det er ikke det. Dynamitt kan jo være artig å ha. Antivenom. Buff-out er jo greit å ha. Rebound. Regenerate AP. Ok, vi beholder alt her. Case? Er det liksom ammo? Sier det er millimeter. Fission battery. Kan vi selge? Mel og tydeligvis stuff. Trucken ville ha. Bamsen da. Whisky bottle. Kan vi selge? Den var tydeligvis tom. Ja, der er ammo. Egentlig. Jeg vet ikke, er det noe vits i å ha ammo? Veier det noe? Nei. Ja, vi kan ha det i tilfelle. Kanskje lurt å ha i alle fall et avstandsvåpen. Neida. Dynamitt er noe avstandsvåpen, er det ikke? Neida, ok. 23 og 6. 2 og 4, Vi kan beholde den da. Sånn. Goodbye. Du også. Der. Melle. Ja! Det er jo det jeg egentlig tenker på. Bruk da. Men det er noe sånn. Kan det være kjekt å ha i tilfelle møte på et oppdrag som er helt umulig. Med melee. Tredje person. Er det... Jeg fikk en plante. Er det noe jeg kan slåss med her da? Ikke en hund eller noen ting? Jeg liker det klærne hun har på seg da. Very nice. Ja, case er tomhylstra som man kan lage til ammo. Jeg skjønner. Vi skal nok den her veien. Det er campingvognen her borte. Sikkert. Det er en fyr der. Hei. Hallo. Kan du hjelpe meg? Sorry, I got my own problems. Hva gjør det? Han ser veldig glad ut, egentlig. Ser dere det? Han smiler. Hun er fanget av Gekko. Hvor er hun? Opp der borte? Ja. Det føltes slemt ut. Åh, jeg har veldig lite håp. Skal vi se. Side er kanskje ikke noe. Du får mer redstone her da. Pluss 1. Da. Kan jeg spise den? Science plus. Greit. Ja, der oppe ser jeg håpen min, ja. Greit. Jeg bruker steampacks. Ok, Victor. Hvordan var støt? Some trick without a nose? I like you, friend. Have I mentioned that? Følger du etter meg? I saved your life, so I kind of feel responsible for you is all. Well, sure you can, friend. But everyone needs a hand from time to time. Maybe you return the favor one day. Ha det bra. See you around, buckaroo. Imponerende at forkle er fremdeles hvitt. Hvordan vaskemiddel bruker du? Jeg bruker... Jeg vet ikke. Kan jeg liksom plukke den planten her? Nei. Har jeg plukket alle dem? Ok, greit. Jeg tror det var oppe på toppen her han snakket om. At hun var... Blir det den veien eller den veien? Hvem vet? Tipper det opp her. Det så i alle fall rettest ut. Ok, det så ikke så rett ut, lall. Ignorer meg, jeg har ikke peiling hva jeg gjør. Men ja, hvordan vaskemiddel jeg bruker. Det må nå være noe sånn fra siden før bombene falt. Tror du ikke det? Ok, da med død. Oh no. Oh, ok. Av en eller annen grunn... Skyt. Johnny. Reading glasses. Johnny, hvorfor hadde du 4 baller liggende der, liksom? Det er litt rart. Men ja, det er her hun damen har han snakket om. Eller er jeg dum? Skal jeg helt på toppen, liksom? Det er jo ikke en quest, da. Jeg har veldig lyst oppå her. Oho! Jeg tror ikke det er meningen jeg skal være oppå her. Jeg fikk ikke lov å fortsette. Uh-oh. Hei. No. Stakkar liten. Ok. Super stimpack. Jeg tror det stod mine først da. Scorch. Oh. Og det har jeg snakket med i sted. Skje. Det var jo ikke meningen at han skulle dø. Eller kanskje det var meningen. Hvem vet. Ok, vel det var mye bortkastet tid. Kanskje brukte radioaktiv stråling til å breake det. Kanskje det. Jeg ser jo at Sillybønne har svart meg bare nei, og så ja. Og jeg vet ikke helt hva det lenger er svart til. Men den også. Jøppe er vel at det var han jeg snakket med, så. Hei. Han sa, au. Hørte dere det? Ikke det er litt trist? Ok, det her ser ut som en artig plass da. Og Mr. Gecko. Skal vi ta på oss briller, kanskje? Er det noen måte å se oss frem ifra? Verdens beste prim. Det var et spøkelse der, så dere da. Se her. Spring ifra meg, Jørn. Kom igjen. Åh, Gud. Greit. Oh, no. Vel, han drepte i alle fall fordi han anfød meg, da. Så det er jo fint. Enda en! Jeg begynner å bli lei av gekko. Det er en til her. Der er du. Å nei! Kan jeg liksom bare springe fram? Ja, ok da. Jeg lurer litt på hvordan det her skal liksom gå når jeg har så dårlig helse bare på grunn av et par gekkoer. Holstre våpenet med R. Hold inn midtre musknaft. Det er det jeg gjør, men... Midtre musknapp. Å, der! Oh my god. Hun ser ut som en... fuckings bibliotekar. Og det er jo trasig. Åh. Oh, fast travel. Okay, hello. Where the hell do you think you're going? Prim is off limits. Hva er det som skjer? Some convicts from the prison up the road have taken over the town. Everyone inside is either dead or in hiding. What's more, there are two tribes of raiders causing trouble in this area as well. You'd be safer heading back up to Good Springs. Skulle ikke du beskytte byen eller noe? They don't fall under NCR jurisdiction. Even if they did, we're in no shape to protect them. Hei, kone som er ute på jakt. Ligner på deg in real life. Oh yes. Hvorfor kan du ikke beskytte ham? Jeg har hender. Vest. Ok. Vi må i alle fall snakke med han før vi avslutter, tror jeg. Telt. Nedfor byen. Kanskje jeg skal følge pila. And. Neffe byen. Ok, jeg er litt forvirret. Hvor jeg skulle fære hen? Ok. Vi får gå og se. Skal vi save først? Jeg tror ikke det er så lenge siden jeg savet, men... Bedre før det var. Hello. It's been a long tour. All I can think about now is going back home. Okay. Du har noe glede til i alle fall. Ok, vi er på rett vei. Sergeant McGee of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. You want to talk about something, speak to Lieutenant Hayes. Okay. Where are you from? I'm from the hub originally, but it's been a long time since I saw him. I'm on my second tour here. Most non-commissioned officers are. Ha det bra. Ma'am. Ma'am. Okay. Hello. Hey. I'm Lieutenant Hayes of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business? Could you add that? We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. Mm-hmm. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing. Mm-hmm. Hva er problemet? Mission isn't a problem. The problem is with supplies. Convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. Oh. We're trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but shit, things are just going slow. Okay, har du noe informasjon om fangene? Not much. They've taken to calling themselves powder gang. Oh. Mostly because they've taken to using the explosives meant to clear boulders as weapons. They got organized faster than I would have thought. Most of them, at least. Thankfully, the small group in town here seemed to have split off from the main force, so they aren't getting anything in the way of support. Okay. Most people just call it NCRCF. That's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup. Killed the guards that weren't able to escape. And have been ransacking the area since then. Okay. I have some free time. Ask away. Mm. Ma'am. Ma'am. Okay. Men... han ga meg jo ikke akkurat noe sånn her. Kan du gjøre ditt og datt? Hvem sitt telt det her? NCR telt. Åh, wow. Stjel ifra dem, kanskje det? Nå får man noe rustning. Rustning er for noobs. Men ja, du har nok rett. Jeg vet ikke hvorfor. Det er litt morsomt å se på at hun snik, da. Oi. Kanskje jeg skulle, vet ikke, kunne jeg få tak i noen rustning bort på der? Den good. Kan jeg ta plassen? Good. Jeg tenkte å si good neighbor, men Good Springs. Maybe. Ingenting skumlere enn en bibliotekar som sniker seg bak dem i balltre. Ja, det er det jeg også tenker. Kanskje jeg skulle skaffe meg et balltre. Det hadde vært kjekt å ha, tror jeg. Drep powdergangen i byen og stjel rustningen av dem. Ja, for dem som var her, de er kanskje fjernet nå da. Nei, de er her nå. De hadde ikke noe rustning. Simple outfits. Så den har jo ikke noe. De har tatt meg så langt inn i byen. Det går bra. Skal vi prøve å finne noen å banke? Det var ingen her. Ok, jeg kommer til å dø. Japp. Oh no! Så trist. Han har peng. Hvor har han andre fyren da? Ja, jeg liker det veldig godt. Ok, så repair skulle vi ha opp til 20 i alle fall. Det er viktig for meg. Sneak er jo litt gøy da. Ok, jeg har plukket opp noe i alle fall. DT. Så er DT. Var ikke det? Jo, det stod DT der. Rett. Den har 2. Den har ingen... Men den kan vi putte på. Ups. Sånn. Det er litt vanskelig å se hvordan jeg ser ut, men... Skal vi se om vi finner noen her. Og håpen min er fryktelig dårlig. Åh, Gud. Søppelkasse. Nei, det var en mail. Ok. Ser ikke noen andre her ute. Kan jo være jeg er blind. Bison Steve Hotel. Ok, det her føles skummelt ut. Skal vi slå den i magen? Eller ballene? Jeg vet ikke helt. Åh, jeg er synlig. Jeg er redd. Damage threshold. Ok. 9 millimeter. Jeg har 10 millimeter. Den er 10 og 30. Ok. Long fuse. Den hørtes gøy ut. Litt klærne hans da. Jettekjekt å ha. Ikke at han var... Nå er han så ikke spesielt glad ut. Ikke at klærne liksom var bedre enn de har på, men... What in the butt? Skal vi se. Enda en bams. Det er flere bamser her. Å Gud, det er masse bamser. Jeg må ha alle. Det er ikke noen jeg har misset nå, sant? Nope. Jeg tror ikke pre-war man... Åh! Oi, det var ikke den jeg skulle ta, men det var den jeg tok. Oh yes. Jeg tror vi fortsetter neste gang. Jeg begynner å føle meg trøtt. Så jeg skal save for 48. gang. Sånn. Ja! Ok. Jeg vil si det var ganske artig. Jeg liker det. Det er vel kanskje litt mer utfordrende enn Fallout 4, og sånn som Skyrim og sånn der. Og jeg ser nå at jeg har mutet alerts. Kom med deg godt i gang, yes. Josh Place har følt meg fra en time siden. Unnskyld. Håper du ennå er her. Jeg setter pris på det i alle fall. Gleder meg allerede. Oh yes, jeg også. Jeg tenker fremover at jeg skal ha Fallout hver søndag. Jeg er litt fristet til å allerede spille det i morgen. Bare fordi at jeg er litt gira. Og jeg har fri i morgen. Så for så. Hvis jeg får tid så blir jeg å si ifra på Discord, men i alle fall noen timer i forveien. Sånn at dere er advart. Så ja, jeg likte det veldig godt. Dette var koselig. Det var koselig. Det var en del folk som kom innom og så på. Det synes jeg også er artig. For de to siste gangene jeg har streamet, da har jeg jo ikke spilt da. Jeg har jo hatt andre typer streamer. Så har det vært litt lite folk, og da blir det sånn her... Jeg har ikke noen å snakke med, liksom. Man setter og snakker med seg selv. Så ja, det blir noe annet. Når det blir... folk, rett og slett. Det blir litt artigere. Men ja, vi får se. Kanskje blir det allerede i morgen. Ja. Takk for at dere så på. Så snakkes vi. Ha det bra!